Hei, jeg heter Oddvar Holstad og daglig leder på Spar Skage. Vi ble som første sparbutikk I Norge sertifisert som miljøfyrtårn den 19. september I 2012. Og det vi alle på Spar Skage veldig stolte av. Vi fikk flere henvendelser fra Norgesgruppen, fra sentralt for den Norgesgruppen, som var positivt overrasket over vårt engasjement I forhold til miljøfyr. Og de satte veldig stor pris på det. Ellers har det kommet mye tilbakemeldinger fra kunder, så synes det greit at nærbutikken på Skage engasjerer seg I miljøforebygging. Det å være miljøfyrtårn sertifisert krever jo en del utfordringer for oss som jobber her på Spar Skage. Så som energisparing, da det snakk om belysning, kjølediska, frysediska, kutt, strømforbruk på forskjellige sånne plasser, avfallshåndtering, vi har 100% kildesortering, HMS må være på plass, IK mat må I aller høyeste grad være på plass, ellers I forhold til vaskemidler, rengjøringsmidler som vi bruker selv og som vi selger videre må være svanemerket. Likens I forhold til papirforbruk, det må vi være bevisst. Trenger vi å skrive ut den og den mail, det kan vi bare lagre. Økologisk mat også veldig sentralt I forhold til å være miljøfyrtårn sertifisert når det gjelder som dagligvarebutikk. Og der har vi per I dag ca. 70 produkt. Og det da meningen at vi etter hvert skal utvide det sortimentet der. Gjennom et nettverksarbeid mellom flere butikker I overalda ble det lagt en fremtidig plan mot at alle skulle bli sertifisert som miljøfyrtårn. Så gjennom Overhøya kommune ved Asle Bjørn Gydersen og konsulent fra Grønn Hverdag, Iver Olerud, ble vi motivert til å gjennomføre prosjektet gjennom egne interesser. Samt at vi hadde felles møter med Asle og Iver. Og I en travel hverdag som det for oss alle, var det viktig å ha noen som pushet oss fremover mot å bli sertifisert. Men den viktigste motivasjonsfaktoren vel det at vi tenker på våre etterkommere, og hvordan miljø vi vil at de skal vokse opp. Det var ikke enkelt å få de ansatte med på disse planene I første omgang. Huff, enda mer å passe på. Alt gikk så lang tid nå, vi må sortere enda ned. Men det visste seg fort at alle ansatte på Spar Skage syntes dette var veldig greit. Og ikke minst det at vi gjør ting I forhold til miljø mer rett nå enn tidligere. Et lite eksempel. Bruk av pappkrus blant oss ansatte på Spar Skage ikke tillatt. Vel, det en liten sak. Men alle små miljøtiltak gir et likere miljø for oss alle. Vi stolte av å være miljøfyrtårn sertifisert hos Spar Skage.